Troms 1807. Ingeborg Kvitnes vokser opp på et fiskevær i havgapet. En vårdag ankommer en båt med en skadet gutt ombord. Nikolai og Ingeborg blir snart betatt av hverandre. Men det går urovekkende rykter om Nikolais familie. Ingen vil fortelle noe, aller minst Nikolai selv. Drømmeøya er et henførende skjebnedrama fra Nord-Norge. En romanserie på 6 bøker av Hilde Hansen.